Jeg vet ikke om vi har sagt god morgen, ja. Men jeg har i hvert fall nettopp kjørt opp på jobb. Og nå så sitter jeg egentlig bare på parkeringsplassen på Ryggesenteret. Jeg vet ikke hvorfor. Jo, for jeg drev og sendte meldinger med mamma. Så derfor så måtte jeg stå her sånn at jeg slapp å skrive melding i bilen mens jeg kjørte, for det skal man ikke gjøre. Så nå skal jeg bare kjøre hjem igjen egentlig. Og så skal jeg snart ut på lunsjdate med kjæresten, og så må jeg jo gjøre meg klar til julebord i kveld. Jeg gleder meg! Åh, det blir kjempegøy! Ny kjole, og skal jeg krølle håret, og tjoho. Så dette blir veldig gøy. Og jeg må gjøre alt. Som regel, hvis jeg skal krølle håret, så er det Pia som hjelper meg. Men Pia jobber til 6:00, og jeg skal være hos kjæresten 6:30, for han skal kjøre meg til julebordet. Så det blir ikke noe hjelp av Pia i dag, så da må jeg klare det selv, så vi får se hvordan det går. Litt jobbing før jeg skal ut og spise lunsj med kjæresten. Jeg skal nå redigere, prøve å få redigere 3 videoer. Sånn at vi har videoene til mandag, tirsdag, onsdag, torsdag klare neste uke. For mandagsvideoen holder jeg på å laste opp nå. Det kommer masse videoer med mamma til uka, folkens. Eller det kommer jo en i dag, og så kommer det en på mandag, og en på torsdag, kanskje. Så det blir moro. Mamma, vet du, dukker opp innimellom. Hun synes det er så gøy. Så det er veldig moro å ha henne med. Men jeg skal i hvert fall prøve å redigere det, sånn at det er klart. Fordi jeg vet at Pia skal redigere videoen til i morgen. Og det er litt jobb, så da tenkte jeg at jeg skulle være flink og redigere de andre. Fordi nå har det blitt veldig mye redigering på Pia det siste, fordi at jeg har vært så mye hos kjæresten. Og det er ikke helt rettferdig, vi er 2 om det her, så jeg må bli flinkere til å hjelpe til litt jeg og med redigering og sånne ting. Skjerpings til meg, skjerpings til meg. Video nummer 1 driver og lagrer seg. En av 3 er klare. Dette er egentlig et ganske fint bilde av meg og Pia og mamma, egentlig. Selv om jeg ser litt sånn usikker ut. Det er da en taste test, og så vidt jeg vet så kommer den på torsdag. Jeg skal også gjøre meg litt fin til julebord i dag, så jeg skal ta på meg neglelakk. Jeg har, som dere ser, så har jeg begynt å få litt lengde på neglene mine. Jeg prøver så godt jeg kan å slutte å bite. Men som sagt så har jeg bitt i negler nå i 26 år eller noe sånt, så det er litt vanskelig å slutte. Men i hvert fall, jeg skal ta på meg i hvert fall de 3 her, så får vi se hvordan det blir. Hvis ikke det blir noe fint, så tar jeg det av. Fordi at jeg har tenkt å ta på meg svart neglelakk, og det er ikke sånn kjempepent på veldig korte negler, så vi får se hvordan det blir. Video nummer 2 er ferdig redigert og driver og lagrer. I'm on a roll, people. Dette går jo kjempekjapt. Den videoen her er egentlig ganske morsom. Dere kan se et lite sånn screenshot, skal vi se. Den klarer vi. Dette er noe av det som skjer i videoen. Pia holder på å leve seg her, mens jeg spiser noe som er mindre godt, egentlig. Men, så jeg tror den videoen her blir ganske morsom å se på. Ok, en stund siden sist. Jeg har vært ute på lunchdate med kjæresten, og det var veldig hyggelig. Det snør. Vi var i son, og gikk langs brygga der. Jeg holdt på å fryse her. Heldigvis hadde jeg kjæresten som var der, som kunne holde meg i handa og guide meg den veien jeg ikke skulle gå, for jeg så ingenting, for jeg måtte se ned fordi det snødde på meg. Og jeg er jo en så kald person. Altså, jeg fryser, jeg er en varm person, sånn at jeg bryr meg. Jeg har fått tatt meg neglelakk, og nå skal jeg fort meg i dusjen og greier å gjøre meg klar til julebordet. Jeg har fått redigert den siste videoen, og den skal nå lastes opp når jeg drar. Så jeg har fått gjort masse i dag, og nå er det bare til å ta vare på meg selv, hadde jeg på siden, og få gjort meg klar til festen. Da er jeg klar! Fikk det håret? Yes! Og kjolen som jeg har kjøpt på New Yorker er på. Den kommer i en innkjøpsvideo til uka. Det er litt dårlig lys her, men jeg prøver liksom å... Her, kanskje? Nope! Det ble mye verre. Her. Sånn. Ser dere? I don't know. Det eneste som irriterer meg er at jeg kjenner at sømmene er litt sånn skjeve, fordi den ene sømmen går liksom langt bak her, mens den andre går sånn på siden. Men det får bare være. Så nå må jeg bare forte meg og pakke sammen de sakene som skal til kjæresten for i morgen. For da har jo mamma bursdag. Så vi skal lage middag hos han, så jeg må bare få meg et par saker herfra.
pluss overnattningssakene mine. Og så må jeg sette meg i bilen og kjøre, fordi om en halvtime så må vi kjøre fra han, for at jeg skal rekke dit jeg skal til 7. Så da sier jeg takk for i dag, folkens. Pia tar resten av vloggen, for nå kommer ikke jeg til å vlogge noe mer. Kommer ikke til å vlogge sammen med kollegaer og sånn. Så tusen takk for at dere følte meg, for blant hørte på meg, kan jeg si, i dag. Og så, ja, så sier jeg natta nå, men Pia fortsetter jo selvfølgelig å vlogge. Jeg har nettopp kommet hjem fra jobb. Det har vært en lang dag med masse folk, men det har vært utrolig gøy. Det er alltid morsomt å jobbe når det er mye folk. Man blir selvfølgelig mer sliten og sånne ting, men da, altså, dagen i dag gikk så sykt fort, at før jeg visste ordet av det, så skulle Arta hjem, og så var det liksom sånn, jaha, da er det 2 timer igjen av dagen, hvor ble det resten? Men nå tror jeg kanskje jeg skal få laget meg noe middag, for jeg er egentlig litt sulten. Men jeg lurer på om jeg skal sette meg ned i bare 10 minutter først, bare sånn, bare for å slappe av litt, hvile beina litt, og så lage meg et eller annet til middag. Jeg tror jeg kommer til å lage et eller annet veldig kjapt og enkelt i dag, for jeg tror ikke jeg gidder å gjøre noe mer. For å være helt ærlig, i morgen så skal vi feire bursdagen til mamma. Mamma har bursdag søndag 6. november. Så det blir veldig koselig. Så vidt jeg har skjønt, så skal vi feire det med en 3-retters middag hos det. Så det blir jo ikke verst. Men jeg må også redigere videoen som skal ut i morgen. Men det er en ganske enkel og grei video å redigere, så vidt jeg vet. Jeg tror ikke det er noe som skal ta sånn voldsomt lang tid, men jeg får kanskje gjøre det før jeg begynner å gjøre noe mer. Eller før jeg begynner med å se på YouTube-videoer og sånne ting, for da glemmer jeg vel fort tida. Ok, det ble aldri noe middag på meg, for å være litt ærlig. Jeg har egentlig ikke vært sånn veldig sulten. Jeg spiste lunsj og sånn på jobben i dag, men jeg har ikke vært så veldig sulten etter at jeg kom hjem, og jeg orker ikke det å presse i meg mat. Så når jeg ikke har lyst på, så orker jeg heller ikke å spise. Så jeg bare dropper middagen, for å være litt ærlig. Så jeg tar også og redigerer videoen i stedet, jeg tror. På tide å redigere video. Digger den lyden. Så egentlig så er det en relativt grei video å redigere, for jeg skal bare sette, jeg må sortere litt matklipp og sånne ting. Bortsett fra det så er det vært egentlig, ja, vi klarte oss relativt bra uten tabber og sånn når vi filmet video nå, og det er greit. Så da blir det ikke så sånn, dette var ikke trengt, sånn. Da var det egentlig ganske enkelt, eller da blir det enkelt å redigere, det blir ikke så veldig mye sånn fin pussing, eller hva jeg skal kalle det. Og da går det jo litt til at jeg har så vondt i øyet. Jeg vet ikke helt hva det er for noe, men jeg er skikkelig sår på det øyet her. Det føles ut som jeg har fått en kvise akkurat på øyelokket her, fordi at det klør så voldsomt innimellom. Og det irriterer meg litt. Så jeg hadde egentlig tenkt å sminke meg når vi skal feire bursdagen til mamma i morgen, men jeg tror kanskje jeg ikke har lyst til å putte sminke på det øyet her akkurat nå. For jeg tror ikke det hadde gjort saken noe bedre, for å si det sånn. Dette er et av favorittbildene jeg har av meg og Guro. Jeg synes det er så utrolig fint. I like it. Her oppe så har jeg bildet av meg, Guro, Thea og Grim fra vi var på akvariet i Bergen. Det var bakgrunnsbildet mitt en liten periode det også. Skal vi se. Det blir spennende at det var den siste videoen som Guro redigerte var. Drumroll, please! Oi, innkjøpsvideoen hennes som kommer til uka. Så vi trykker på prosjekter. Ok. Så pleier jeg alltid å slette det vi har gjort fra før. Kanskje det er dumt å slette den, for jeg vet om... Forresten, jeg kommer ikke til å slette den, for jeg vet ikke om Guro er ferdig, men den her vil ikke slette den der
Her vil ikke slette seg av en eller annen merkelig grunn, så jeg bare tar en ny en. Og så må jeg da åpne. Skal vi se. Vi skal ha den. På tirsdag eller onsdag så skal vi legge ut når vi åpner Munchpack-videoen, og jeg gleder meg skikkelig til dere får se den. Jeg får totalt latterkrampe i den videoen, på grunn av noe Guro smaker på, men det er lenge siden jeg har ledd så fælt, og det var utrolig morsomt, og så vidt jeg skjønte på Guro så har hun tatt med alt det, hun har ikke redigert bort noe, og det kommer til å bli moro, så gleder dere til den. Vi har ikke helt bestemt om den blir lagt ut på tirsdag eller onsdag, så dere får vente noen dager til, men den blir verdt å vente på i hvert fall. Jeg ble sulten allikevel, så jeg lagde meg bare en sånn soba nudelboks ting, som jeg vet at Guro har snakket om de her. Jeg tror hun har snakket om det i uka som var, faktisk. Jeg bruker bare det Elias-biten, den classic-varianten, da. For at jeg synes den andre blir alt for sterk for meg. Og så er jeg bare i full sving med å redigere videoen. Videoen er ferdig redigert, og driver og laster opp. Og jeg skal redigere vloggen og gå og legge meg, for nå er jeg overtrøtt. Og dritrød i ansiktet. Jeg vet ikke hvorfor jeg er så rød i ansiktet, men det går. Vi ses i morgen, da er det bursdagen til mamma, og vi gleder oss. Jeg har nettopp lagt ut status på Facebook der jeg gratulerte henne med dagen, og la med en hel haug med bilder, så jeg kan bare liksom vise dere bildet akkurat her. For rent teknisk nå, så er det jo bursdagen til mamma. Så da kan vi jo si gratulere med dagen til Mama Norway Twins. Tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi i morgen.